Yeah! Hei! Jeg er løshesten fra Sørlandet, og dette er den 16. vloggen i koronatiden. Det var lenge siden sist, men jeg tenkte at akkurat i dag kunne du være på sin plass og vlogge litt. Gratulerer med 1. mai! Arbeidernes dag, arbeidernes fridag, arbeidernes kampdag. Det blir kalt for forskjellige ting, men er en dag som blir feiret over hele verden. Og i det siste jeg har tenkt mye på hva arbeidet betyr. Det er noen som sier at nå som det er koronapandemi, så er vi alle i samme båt. Og det er jo ikke sant. For vi har forskjellige utgangspunkt for det å kjempe mot koronaviruset. Og vi har forskjellige utgangspunkt for å takle de tiltakene som er blitt gjort for å bekjempe viruset. Og mye av det gjenger ut på arbeid, hvis en i alle fall er voksen og i arbeidsdyktig alder. Så noen som jeg er heldige å ha et arbeid å gå til, fremdeles, med en viss sikkerhet i både lønn, arbeidstid og ordninger som er der hvis det skulle skje noe sånn at jeg blir syk. Jeg har pensjon, som jeg kan ta ut når jeg blir pensjonist, hvis ikke noe helt spesielt skulle skje. Jeg har sikkerhet for at jeg har en inntekt. Det er ikke noen selvfølge. Og kanskje særlig i min stilling, jeg er enslig kvinne. Hvis jeg ser på dette internasjonalt, så er det ikke noen selvfølge at jeg har penger nok til å brødfø meg selv og overleve. Og så finnes det de som har mistet jobben sin i denne tida her, på grunn av det som skjer nå. Enten fordi det de produserer ikke lenger er etterspurt, eller blir stoppet opp, eller fordi det tjenestene de jobber med ellers ikke er i gang. Det kan være at de har en jobb og en inntekt, men har andre arbeidsoppgaver enn de vanligvis holder på med. Så jeg vet at jeg er veldig heldig som har en jobb fremdeles som jeg kan gå til, som jeg kjenner, som i alle fall ganske godt, og som gir meg mat på bordet. Og det er ikke en jobb som jeg blir helt utslitt av. Jeg er heller ikke i den situasjonen at disse koronatiden har gitt meg en helt ekstrem arbeidsmengde, eller en helt umenneskelig arbeidstid, eller andre type stress som er vanskelig å leve med. Jeg vet jo at det er mange som, kanskje særlig i helsevesenet, på intensivavdelinger på sykehus og sånn, som kjenner på et helt forferdelig press, og som ikke orker det lenger. Jeg har en jobb der jeg har en ganske grei fordeling mellom fysisk arbeid, intellektuelt arbeid, samhandling med andre, indre kontorarbeid, teknisk arbeid. Jeg får brukt mye av mine evner og mye av mine krefter på en måte som føles verdifull. Og jeg føler meg ikke som en ubetydelig brikke i et stort maskineri. Og jeg har tenkt på nå i disse tiderne her, hvordan de har det de som har jobbet på fabrikk under forferdelige forhold. Der de jobber hele dagen, mange timer, frem til sent på kvelden, nesten uten pause, får nesten ikke gått på do, dårlig med mat, lite penger. Dette kan skje fordi at de blir sett på som en arbeidsressurs, men som også er en utgiftspost, og disse postene må holdes nede. Og effektiviteten i produksjonen blir det aller viktigste for de som eier disse fabrikkene og disse industriene. Så alt i alt har jeg mye å være takknemlig for. Kanskje du som ser på dette
har mista jobben din, har mye usikkerhet rundt det. Kanskje du er syk og ikke kan jobbe, og syns at det er vondt, og helseplagene dine er sikkert ikke blitt noe bedre i denne tida. Kanskje du er pensjonert og syns at det er vanskelig å finne aktiviteter sammen med andre som før hjalp deg til å få hverdagen til å gå rundt. Kanskje du nesten ikke har tid til å se denne videoen fordi du stresser så mye med alt som skal gjøres. Det kan være dobbelt inntektsarbeid fordi du ikke får nok penger på den ene jobben du skulle hatt. Det kan være at du har masse jobb hjemme. Det er så mange forskjellige liv som leves der ute. Og på en sånn dag som dette, så syns jeg vi skal vise solidaritet med hverandre. Og hvis du vet om noen som har det ekstra vanskelig nå, så kan du snakke med dem. Vise deg at du bryr deg. En av tingene vi har fått erfaring med på biblioteket, er å begynne å lage mer digitalt innhold og digitale tjenester. Og jeg har laget en video til førsteklassinger som skulle vært på besøk på biblioteket. Du skal få se et lite klipp av det her. Da gjenger jeg videre. Skal vi se. Masse bøker her også. Og oi, der var det en sofa. Her bare setter meg litt. Er det greit? Fortsett god 1. mai. Ha det bra.